Men jeg fortæller dig en hemmelighed. Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Thank you.
Wurde sie erschossen? Dadurch wussten wir, wo der Bunker war. Die Kuh hatte uns das Leben gerettet. Alter, im Ernst, da war ein Ovid. Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Warum passiert das immer wieder? Hey! Bist du beschäftigt da oben? Keine Bewegungen. Man alles sah, dass sie in Eile aufgebrochen waren, denn ihre Besitztümer waren überall verstreut. Wir haben ihn im Keller gefunden. Ein Riesenvorrat Apfelwein. Ich weiß, wir sollten nicht plündern, aber als der Feldjäger einige Kosten einsteckte, dachte ich... Geduld, ja!